Da det han litt beskjedne som skal på scenen. Dessverre så måtte Hanne, stemmer det? Hanne, ja. Hanne fra Norsk Tipping måtte av helt spesielle årsaker melde avbud i dag. Sånn det. Det skjer fra tid til annen. Da har Tekken tenkt til å snakke litt om en kundereise som han har snakket om tidligere, som noen har kanskje hørt presentasjonen før, men han har helt sikkert lagd en vri. Vær så god, Tekken. Yes, takk skal du ha. Som sagt så håper jeg blir en verdig erstatning for Hanne. Jeg skal snakke om den nye kundereisen. Min jobb i Fembusser har i de to siste årene gått ut på å snakke med kunder, finne ut av hva de gjør feil, ikke minst. Lære av det, og så ta det videre og hjelpe dem til å lykkes så bra som mulig på Facebook. Hopper over den. Så det første jeg har sett da, er at den tiden husker jo ikke jeg. Jeg husker ikke når radioen kom, og TV kom og tok over for radioen og sånn. Men jeg husker veldig godt når internett kom. Og den tiden etter det, da husker jeg fatteren kjøpte sånne der modem-greier som bråkte noe jævlig når han kom hjem fra jobb og skulle betale regninger. Og helt frem til nå, hvor vi får en stadig økning i mobilaktivitet. Og det jeg også ser er at det er helt klare skiller for de ulike tidsperiodene vi er i. Det har også vært det i forbindelse med annonsekroner. Annonsekroner er også full teknologien. Så nå så ser vi også en større og større bruk på mobilteknologi hva gjelder annonsering og penger. For vi bruker veldig mye tid på mobil. Facebook har selv sagt at vi bruker i snitt Facebook-appen i snitt 14 ganger daglig. Jeg vet at det ikke stemmer med meg, for jeg har en sånn app på mobilen min som tracker hva jeg gjør. Så jeg ligger på 196. Så jeg er med på å dra opp det snittet veldig mye. Og som jeg sa i debatten, så er Facebook helt fantastisk til å nå utrolig mange mennesker med et utrolig spisset budskap, hvis dere vil det. Hvis jeg vil, så har jeg mulighet til å nå folk som i et langdistanseforhold, som har en kjæreste som snart har bursdag, som planlegger å reise til Tyskland, om jeg vil det, om det relevant for meg. Det kan du ikke på LinkedIn. Og hvis noen her tør å påstå at målgruppen deres ikke på Facebook, så kan dere bare gå. Fordi det de. Altså når 98% av alle kvinner mellom 18 og 29 på Facebook, så holder det ikke lenger å si nei, vi skal ikke være på Facebook, for målgruppen vår ikke der. Vi bruker veldig mye tid på Facebook og Instagram. Snitt 20% av all tiden brukt på mobil brukes på Facebook og Instagram. Husker jeg hadde en presentasjon her for en bank, og da spurte jeg spørsmålet, hvilke av de fire tingene tror dere sjekkes mest? Så de ble selvfølgelig litt nervøse. Nå må vi finne på et eller annet. Og da er det faktisk nyere tall vi har funnet. Det er ganske kult å vite at Facebook er 10 ganger større enn verdens største TV-kanal. Men sett bort fra alt det der. Jeg har en bakgrunn i markedsføring fra Markedshøgskolen. Og der gikk vi gjennom mye teori. Jeg hadde blant annet et fag som het... hva var det heter? Jeg husker ikke hva det heter engang. Service og tjenestedesign var det. Og da skulle vi liksom lære om det her med kundereise og alt det der. Jeg lærte det ikke da, men jeg har lært det nå. Og jeg har klart å koble det til det sosiale. Fordi som en markedsfører så går min jobb ut på å skape kjennskap til produktet mitt. Og så skal jeg få deg til å tenke på mitt merke eller mitt produkt når du vurderer å løse et problem som kan løses med mitt produkt. Og så vil jeg at du skal foreta en handling, altså du skal kjøpe produktet, enten det i butikk eller på nett. Men så skal jeg også dra det her videre. Jeg skal gjøre deg til en merkevareambassadør. Og det jeg ser er at vi nå i større og større grad kan gjøre det her via sosiale medier og via Facebook. Så bare for å forklare litt da, tenkte jeg at gå sånn stegvis gjennom de ulike stegene, bare for å illustrere litt. Så rundt det å skape kjennskap da. Det har vært mye snakk om organisk rekkevidde i det siste. Og mange har rapportert at nei, nå får jeg en dårligere rekkevidde på Facebook-innleggene mine. Andre har derimot sagt at nei, se her, organisk rekkevidde ikke dødt. Jeg får kjempebra respons på et veldig enkelt innlegg. Vi har sett at snittet på
Facebook-poster gjort i en tidsperiode lå på sånn cirka rundt 2%. Så det vil si at hvis jeg har 100 fans på siden min, så er det 2 av de som ser innlegget mitt. Det er litt skummelt, er det ikke? Og det Facebook baserer hva jeg ser på i min feed, er basert på 2 ting. Det er venner jeg har mest interaksjoner med, og innhold jeg har vist interesse for. Så det vil si at hvis jeg klikker liker på alt det, alle de kajakbildene Erik legger ut fra å ha vært på tur, så antar Facebook at jeg og Erik er veldig gode venner, kommer jeg til å se mer av det Erik legger ut, og jeg kommer til å få se mer av kajakting. For da legger Facebook meg i en gruppe, mennesker som er interessert i kajaking, og så vil de som driver med sport og fritid få mulighet til å rette seg mot meg. Men organisk rekkevidde er ikke dødt. Skal jeg dra den der klisjé-greia litt videre? Men jeg vil ikke oppfordre dere til å jakte ulike måter dere kan poste ting gratis på Facebook for å få høyere rekkevidde. Dere må ta et steg tilbake og tenke hva er det målet deres egentlig er. Fordi vi i Norge har dessverre vært alt for flinke til å jakte den der algoritmen til Facebook, finne måter vi kan game den på for å få mest i rekkevidde. Og ikke tenk på rekkevidde i det hele tatt. Det er ikke noe dere kan måle på. Det er en indikator på at innholdet fungerer, men det er ikke et forretningsmål. Det jeg så for eksempel når jeg begynte i Fanbooster for 3 år siden, var at å poste bilde med tekst og linken i denne toppen der, det ga en bra rekkevidde. Da nådde vi mange mennesker. Kjempekult. Men målet mitt er jo at folk skal klikke på den linken. Hvis jeg publiserer den her nå, og dere ser den deres feed, og dere har lyst til å se på, la oss se hvordan Spotify-liste her er, så klikker jo dere mest sannsynlig på bildet. Da får jo dere en større versjon av det bildet. Det vil jo ikke jeg. Jeg vil at dere skal klikke på linken. Så tenk litt mer på hva målet er. Ikke tenk på at vi skal få høy rekkevidde. Hvis målet mitt er å drive trafikk ut et sted, så skal jeg dele en lenke. Hvis jeg har et fint bilde som er merkevarebyggende for meg, så gidder ikke jeg gjemme den i en lenkepost. Da deler jeg det som et bilde. Så hvis lenke fungerer bra da, akkurat nå så er det sånn at lenker får en høyere organisk rekkevidde. Vil det da si at hvis jeg har fine bilder, at jeg skal legge dem på et blogginnlegg i bloggen min bak en lenke jeg publiserer på Facebook, eller skal jeg publisere det som bilder på Facebook? Jeg mener at formatet på det dere poster på Facebook må passe til målet dere setter dere. Fordi rekkevidde har ingenting å si hva gjelder handling. Det er en bra indikator på at ting fungerer, men det vil ikke sørge for at folk klikker ut eller gjør det dere vil at de skal gjøre. En vis mann sa til meg en gang at den beste formen for markedsføring skal ikke føles som markedsføring. Eller god markedsføring tilfører verdi uten å være påtrengende eller spørre om noe tilbake. Så det er litt sånn man må jobbe med innhold. Selv om altså, den organiske rekkevidden er på vei ned. Fordi Facebook er ikke lenger gratis. Og det å nå mennesker via reklame og markedsføring har aldri vært gratis. Men hvis dere jobber med godt innhold, hvis dere bygger ting til folk som dere vet kommer til å resonere med det dere publiserer, så kommer dere til å kunne komme over den kneika med organisk rekkevidde. Det viktigste av alt så er det å ha et glimt i øyet. Jeg har en video her. Jeg må vekk herfra, for jeg får tårer i øyet hver gang jeg ser den. Jeg har sett den sånn 100 ganger. Men det er bare et eksempel på hvordan dere kan jobbe med å bygge sånn kvalitetsinnhold da. Skal jeg se om det fungerer. Nå har jeg ikke i... Tok han Facebook-filmen? Nei.
Hvis såpe klarer å lage en så bra film, så kan alle lage innhold som er så bra. Det tør jeg å påstå. Skal vi se. Hvor ble det av? Så yes. Så etter da at jeg har jobbet godt med organisk markedsføring, jeg har brukt litt penger på ads, jeg har skapt den kjennskapen, så må jeg jo holde på disse folka. Og da må du bygge et community. Jeg fant ikke noen norsk ord for det. Jeg kan ikke kalle det samfunn heller. Men vi kaller det community. Og min jobb da som er markedsfører er at jeg skal bygge merkevare, jeg skal engasjere mennesker, men jeg skal også selvfølgelig selge. Så det vi i Finebusters har kommet fram til da, som mål dere kan sette dere når dere gjør aktiviteter på Facebook, er enten branding, engasjere community deres, eller selge. Så bare for å vise litt sånne eksempler da, dette er et branding-eksempel. Jeg skal bare la den gå litt i bakgrunnen. Det som er litt kult med denne her er at det er en sånn ting du blir veldig engasjert i da. Kan vi være obsessive, fanatical, extreme? Okay, maybe just a little. But maybe you have to be crazy to want to spend every day beaten and muddy and sore. And for what? Why do we do it? Well, we're not out here flipping tires to be better tire flippers. We're doing it to be better, period. Better leaders. Better parents. Better, stronger, more determined humans. Capable of anything. To honor our bodies and sharpen our minds. To be more human. Det er ingenting som har tilsagt at det er en reklamefilm før nå. Og hvor kult er ikke det? Selvfølgelig kommer jeg til å vise den her som et eksempel på alle seminarer jeg har. Selvfølgelig har jeg delt den til alle mine venner som er interessert i trening og sport. Og selvfølgelig får jeg dårlig samvittighet for at jeg ikke var ute og jogget i dag tidlig. Og så det med community. Nå antar jeg at alle i denne salen her vet hvem det er. Hvis ikke, så gå inn på sofielise.no, tror jeg, eller .blogget.no. Sjekk Harstad Tidene, og les en bra sak om henne. Jeg synes det er utrolig fascinerende å se at hun vet akkurat hva hun skal skrive, på hvilken måte, med hvilket toneleie, for at hun skal, for å få leserne til å gjøre akkurat det hun vil. Hun forstår målgruppen på en måte som bedrifter med millioner i budsjett som skal gjøre akkurat det samme, ikke klarer. Rett og slett fordi hun har tatt seg tid til å forstå hva målgruppen vil ha, og viker ikke unna det. Hun vet hvordan hun skal skrive, og da skriver hun sånn. Og så er det litt det å finne ut av hvem er det du egentlig snakker med. Jeg har vært i samtale med bedrifter hvor vi har liksom innledet en samtale med hva er det, hvem er målgruppen din? Skal vi lage en annonsekampanje? Og da får jeg ofte, ja, målgruppen er hele Norge. Nei, kom igjen, gi meg litt mer å gå på. Du må ha et eller annet annet å henge det på. Og da, la oss si at vi nå tar et sånt sportsmerke da, som et eksempel. Så blir vi enige om at, ok, det er alle mellom 20 og 50 i hele Norge som er interessert i sport og jogging. Og det jeg gjør da, er at jeg lager samme post. For nå har dere sikkert hørt om splittesting av poster, hvor dere tester effekt av forskjellige bilder og forskjellig tekst. Jeg tar det her på publikumnivå også. Det kan dere også faktisk gjøre i Finebusters, så at Olav sto og så på meg. Dere kan teste målgrupper i Finebusters også, hvor dere da sier at målgruppen er alle mellom 20 og 50. Og vips, så kan dere da si at, ok, kanskje det budskapet her klinger mer til kvinner 20-29. Men da slipper jeg å anta. Så min første takeaway til dere er at dere må slutte å anta ting om målgruppen deres. La dataen bestemme. Så nummer to, så skal vi drive action. Vi må få dem til å gjøre noe. Og akkurat nå så er landingssider mer relevant enn noensinne. I og med at vi får bedre annonseformater, dere får mulighet til å jobbe med konverteringsmåling og sånne ting, så er det veldig viktig at dere har et bevisst forhold til hvor folk lander også. Nå har jeg ikke eksempelet her, men Alexander hadde fått en annonse fra et eller annet bad i Molde, som sa at bestill her, så får du så og så mye rabatt, bestill årskort, og så får du en måte gratis hvis du tegner opp avtalekiro. Klikker du på den, så havner du på forsiden til dette badet i Molde. Ikke vet jeg hva avtalekiro er,
Så jeg fant ikke ut av det på den siden. Det var ingen sted på den siden at det tilbudet sto i det hele tatt. Så ved å da jobbe med landingssider på en måte hvor dere isolerer på en måte innholdet på den siden til det som er relevant til annonsen, så øker dere på den måten konverteringsraten også. Og måten jeg jobber med landingssider og annonser på da, er at jeg i hvert fall alltid har tre varianter av innlegg jeg lager på Facebook, hvor jeg isolerer en endring. I det tilfellet her så har jeg byttet ut bilder, for eksempel. Her har jeg bilde nummer 1, bilde nummer 2 og bilde nummer 3. Disse tre kjører til to forskjellige landingssider, hvor tre av dem kjører ned hit, og tre kjører hit. Da tester jeg ikke bare effekten på hvilke av de bildene er det som er mest effektive, men jeg finner også ut, for eksempel, funker det best å ha skjemaet på venstresiden, eller funker det best å ha det under? Men den økte effekten ville jeg ikke kunne fått, eller se eller finne ut av, hvis jeg ikke hadde testet. Det kan dere for så vidt gjøre i fanbusser. Og det som er litt kult, er at nå slipper jeg lenger å anta hvor markedsføringspengene går hen. Jeg slipper å anta hva som fungerer og hva som ikke gjør det. Et kjent sitat fra en av markedsførernes pionerer er at han vet at han kaster bort halvparten av pengene han putter i reklame, men problemet var at han kunne ikke vite hvilken halvpart. Nå kan dere det, nå trenger dere ikke kaste bort halvparten. Det er kanskje en hundrelapp, så vet dere hva som fungerer og hva som ikke fungerer. En annen ting det er verdt å begynne å bruke nå, som vil ta Facebook-markedsføringen deres opp til et nytt nivå, er å jobbe med konverteringsmåling. Hvis dere har noen form for konverteringsmål, hvor dere vil føre folk fra ikke være påmeldt til nyhetsbrev til å bli påmeldt på nyhetsbrev, eller fra ikke være kunder til å bli kunder, så anbefaler dere å bruke en sånn Facebook-konverteringspiksel. Det den gjør da, er at hvis jeg klikker på annonsen nummer 1, havner på landingssiden, gjennomfører det kjøpet, så havner jeg på en side som sier takk for kjøpet ditt. Og her ligger det en bitteliten kodesnutt. Når den fyrer, så går den tilbake til Facebook og sier til Facebook at nå konverterte annonsen nummer 1. Da vil jeg på baksiden kunne se hvor mye kostet den konverteringen meg. Og Facebook vil optimalisere for at den annonsen kommer til å bli vist mest til folk som ligner på den som har konvertert. Plutselig så blir alt mye mer effektivt. Jeg kan også jobbe med mine egne publikum. Hvis jeg har kundedata, kan jeg laste opp det her i Facebook. Facebook finner disse i sin database og gir meg en klump med mennesker jeg kan nå. Hvis jeg da for eksempel har, hvis jeg har kjøpt fanbusset før da, og jobber med det i forhold til Facebook, og Olav har lyst til å selge meg Instagram-ads, så vet jo Olav allerede hvem som bruker fanbusser. Da er det bare å laste opp den kundedataen til Facebook og lage annonser om Instagram til de som allerede bruker fanbusser i forbindelse med Facebook. Vips, så blir det mye mer relevant og mye mer målrettet. En ting jeg hater, hvis dere, altså, jeg skal til Paris den 30. desember. Jeg skal være i Paris på nyttårsaften. Og da var jeg selvfølgelig inne og så på hotell og fly og reis og sånn. Dessverre så er hele nettopplevelsen min oversvømt av sånne drittannonser. Beklager, unnskyld. Av annonser fra booking.com, fra hotels.com. Men det som er litt sånn irriterende er at jeg har bestilt, jeg har booket, men jeg får fortsatt opp de annonsene. Det er en måned siden jeg booket det hotellet, men jeg får fortsatt opp annonser. Og den fineste måten jeg klarer å si det her på, er med solsikker og sånn blå himmel og sånn. Ikke være en ad-hall. Vær så snill, for Guds skyld. Ikke jakt meg med remarketing-annonser lenge etter at jeg har besøkt nettsiden deres. Spesielt ikke hvis jeg har gjennomført kjøpet. Herregud, da har dere data på at jeg har gjort det dere vil jeg skal gjøre, men dere kaster fortsatt bort penger på å nå meg. Og det er så irriterende. Kan alle sammen love at dere blir litt mer bevisste på hvordan dere bruker sånn remarketing og sånt, for det er sinnssykt irriterende. Ikke bare ødelegger dere for de som ser det, men dere ødelegger for oss andre som også skal jobbe med remarketing. Det skal jeg vise nå. Ja. Fordi dere har forskjellige, hvis dere tenker på publikumene på Facebook som separerte publikum, så kan dere tenke at alle de som besøker nettsiden deres er ett publikum. Alle de som er i deres egen database er ett publikum. Og så har dere jo data på de som har konvertert eller kjøpt produktet deres. Og da er det jo bare å trekke det fra når dere skal lage annonser, som for øvrig også er tilgjengelige fanbusser.
Men da kan jeg si at ok, hvis de her har kjøpt, hvis de har kjøpt fra nettsiden min, så skal ikke de få den annonsen som rettes til de der. Da subtraherer jeg alle de som har kjøpt fra det publikummet og den annonsen som går til de. Så takeaway 2, bruk de Facebook-pikselene for det det har vært. Det er veldig effektivt. Remarketing på Facebook er utrolig bra. Men prøv å være litt bevisst på hvordan dere bruker publikum, og ikke være en ad-hole. Og så til det på mobil. Det her er en undersøkelse gjort av Nielsen, tror jeg, hvor de fant ut at 45% av alle kjøpereiser har en mobiltelefon i seg på et eller annet tidspunkt. Du gjennomfører nødvendigvis ikke kjøpet på mobil, men mobilen er inkludert på et eller annet tidspunkt. Og 80% av de som ble spurt sa at mobilen alltid var ved dem. 62% sjekker telefonen 30 ganger daglig. Og 30% sier at de gjennomfører faktisk kjøp via telefon. Så vi må lage innhold som stopper tommeren. Jeg vet at Christian snakket her om at du har 3 sekunder fra å stoppe folk i å scrolle videre. Men det går veldig fort, altså. Jeg skulle ønske man kunne ha en sånn fartsmåler i telefonen som målte hvor fort du scrollet på telefonen. For vi må lage ting som kan konsumeres kjapt. Vi må designe for mobil. Det dere lager er sånn 80-70% sjanse for at det kommer til å bli sett på en sånn bitteliten firkant på en bitteliten skjerm. Så ta mobil i bakhodet når du lager innhold, særlig hva gjelder landingssider og ads og lignende. Takeaway 3. Og så skal vi jo måle alt det her. Vi skal jo lære noe av det her. Min anbefaling er at dere ikke setter dere for langt ned i tallene, men får en oversikt til hva som skjer. Finn ut av hva som funker. Og i sted så viste jeg jo 3 forskjellige mål dere kan sette dere på Facebook. Branding, engagement og salg. Disse 3 burde også måles på forskjellige måter. Hvis målet mitt er merkevarebygging, så burde målet mitt være å se på hvor mange var det jeg klarte å nå, eller hvor mange så videoen min. Hvis målet mitt er engasjement, så er det det jeg burde telle på. Da kan jeg jo telle likes og kommentarer og sånne ting. Driver jeg med salg, så er det jo helt irrelevant hvor mange jeg har nådd, eller hvor mange som har klikket like. Da må jeg jo sjekke hvor mange direkte salg har jeg fått som et resultat av denne annonsen. Jeg kan også se på hvordan jeg gjør det i forhold til konkurrenter. Det er en veldig god måte å se hvilken effekt dine aktiviteter har hatt. Hvis jeg her nå for eksempel er, hvem er den gule? G-Star. Så kan jeg se at her har gjort det skikkelig dårlig. Men Brandstad gjorde et eller annet kult den 19. mars. Da kan jeg rett og slett bare gå inn og se, ok, hva var det de gjorde som vi kan stjæle? Med stolthet. For man trenger ikke finne opp hjulet på nytt hver gang. I guess what we do is just drive around this circle here. Should be Are mice myself in film there? Exit, there's the hotel. Yeah. Hey look kids, there's Big Ben and there's Parliament. There it is. I know, I can't seem to get over to the left, honey. I'll try next time. Sorry. We'll get out of this jam in a minute. Kids, Big Ben, Parliament again. We know Big Ben. Parliament. Look, kids, forget it. Poenget mitt er da, hvis dere blir sittende og analysere tall, hvis dere blir sittende og går rundt og rundt i sirkel på hva fungerer ikke, la oss AB-teste alt, så kommer det en sånn analysis paralysis, hvor dere ikke får gjort noen ting, fordi dere bare sitter og analyserer, og da ender det opp som han der Clark i den filmen, hvor dere bare går rundt og rundt og rundt, men ikke kommer noen vei. Så ta heller få en oversikt jevnlig, på hva som funker, og gjør mer av det som funker, framfor å gå tilbake hele tiden. Selvfølgelig skal man gå tilbake og teste, men bruk heller tid på å gjøre mer av det dere allerede vet kommer til å funke. Men så skal jeg løfte folk fra å være fans på siden min og kunder og sånn, til å faktisk være merkevareambassadører. Og det jeg definerer det som er at du har på laveste nivå fans og følgere, og så har du lojale kunder, det vil si de som foretrekker å kjøpe produktet ditt hos deg, og så har dere de som er brand advocates, som anbefaler ditt produkt til deg. Nå vet jeg at Komplett er her, er det ikke? Et eller annet sted i salen. Han er helt nedi der.
De er dødsheldige, for de har et samfunn med mennesker som svarer på spørsmål andre kommer med, for eksempel. Hvis det er en kar som skriver en melding på hvilket grafikkort burde jeg bygge PC-en min med, så har du plutselig en hel tråd med folk som kommer og hjelper hverandre og liksom støtter hverandre og sånn. Og hvis andre da spør hvor burde jeg kjøpe neste grafikkort, så sender de dem til Komplett. Der skal dere få creds for den jobben dere har gjort. Så med det nye sosiale skiftet så har vi nå fått muligheten til å påvirke hvert ledd i kundereisen om vi ville. Nå er det ikke gitt at dere skal, nå sier jeg at dere skal velge bort andre former for markedsføring, men bruk gjerne Facebook som en, som et naturlig ledd i kundereisen dere allerede har fra før. Her er da mine key takeaways. Jeg tror jeg har noe, ja, nei. Jeg tror vi stopper der, jeg. Ja. Takk, takk inn.